Ja, da skal jeg og Lea for å spille fotball. Du klar, Lea? Du klar? Ja. Ja, Lea klar. Kan du si fotball? Pappa! Ja! Ja, hva det? Kan du si fotball? Pappa! Ja! Her skal vi spille! Skåret mål! Yay! Var ikke fotballen så interessant, Lea? Hvor fotballen? Der fotballen, ja! Men den var ikke så interessant. Vil du hjem? Du ferdig å spille? Ha det! Ha det! Ja, nå skal vi ferdig hjem. Pappa? Ja, hjem til pappa, ja. Ja, skal jeg løfte opp? Ja. Da var jeg og Lea ferdig med å spille fotball. Hvordan syntes du det gikk, Lea? Ja, hun syntes det gikk kjempebra. Men ja, det var bare en liten kort og morsom video jeg tenkte å lage. Så håper du likte den. Gjerne abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det. Så snakkes vi. Skjønner ingenting. Ha det!